herrer single. Og dette kampen mellom Peter Rønn Stenseth og Arturo Hernandez. Og som vi ser da, så det Peter Rønn Stenseth som leder 1-0 i set. Og vi helt på slutten av set 2 her, Magnus. Og det faktisk Arturo Hernandez som har en øliten føring her nå. En vanvittig ballveksling her nå. Det jo en skikkelig kniv på strupen til Peter her. Så får vi se hvordan dette går da. Ja, så langt i konkurransen så det dessverre ikke så mange nordmenn som har imponert, men her så reduserer Peter Rønn Stenseth da til 19-20 og kniper da innpå Arturo her, som fortsatt da i føringen da i set nummer 2. Arturo Hernandez jo en mye bedre ranket spiller enn Peter da, så det jo en liten skalp her hvis Peter klarer å snu om dette her og ta dette andre setet. Ja, har imponert da i første setet der Peter Rønn Stenseth som vinner komfortabelt 21-14 da. Og nå utligning her, 20-20. Imponerende det her nå. Vi altså inne i første runde da, i hovedturneringen da. Det jo greit å nevne. Ja, nå det vel slik da at det går til 22 da, hvis Peter Rønn Stenseth skulle vinne dette her nå, så må han ta 2 poeng til. Vi må vinne med 2. Peter Rønn Stenseth fikk en fantastisk atmosfære også rundt denne kampen her, med en del skoleelever da, som kom og lagde skikkelig show i hallen. Ja, nå ser vi han tar og går til 21-20 nå, Stenseth. Det betyr nå at han har en matchball, han har jo hele skoleklassen da med seg. Det er klart at han tar med seg det og tjener jo på det selvfølgelig. Og bli heiet frem, det alltid positivt i konkurranser. En flott opplevelse også for disse unge barna som fikk se en skikkelig fight her da med nordmann i bildet. Ja, ganske fascinerende denne idretten her. Det altså verdens raskeste ballsport. Tenk litt på det. Denne ballen, den fyker fort ut av racketen. Ja, litt av en fight vi ser mellom meksikaneren og nordmannen her. Ja, det imponerende. Han forsvarer seg godt der, Peter Rønn Stenseth. Ja, det bare å ta seg hatten da for Peter Rønn Stenseth, som på imponerende vis tar seg til runde 2. Et sterkt resultat for Peter Rønn Stenseth det. Tar altså skalpen da på Arturo Hernandez.